ja. Og hindrer det du? Ja. God dagen. Nei. God dag, er det her Strutle? Det er så jeg heter Sufus Strutle. Ja, det er det. Er det kommet 5 minutter på 7? Er det 5 minutter på 7 til Radio Lur? Radio Lur? Radio Lur? Er det deg det da? Det er meg. Ja. Radio Lur. Jeg har fått konsekvens. Jeg har det for lisens. Ja. Jeg har fisk lisens på den radio. Ja, men ja. Men jeg har ikke fisk apparater. Så jeg er Radio Lur, sånn at jeg er. Ja. Og da trenger ikke jeg å tenke på alt det andre som de må tenke på. Det andre, radio, ung og alle det. Jeg kan være meg selv. Ja, ingen teknikk. Ingen teknikk, ikke ingen noe. Trådløs. Jeg er trådløs. Ja. Bedre trådløs enn trådløs. Ja. Som ja. Kjæringen sa, hun satt på trådløs. Nå skal jeg begynner å sende, jeg er rundt fra 2 om natten ja, til 6 om morgenen. Det er når NRK ikke sender. Når NRK ikke sender, så gjeng jeg rundt og sender. Ja. Enten som fjernsyn. Ja. Og da sier jeg god dag og god kveld, godt fulg, velkommen til fjernsyn. Her er Dagsrevyen. Regjeringen Nygaardsvold er gått så får vi den ferske nyheten på, og på Briskebutrikken, første pendlertrikken, sitter jeg med megafon, og der er det så, der er disse oppslegget, de er glade i børsnoteringene. Ja vel, så det er stor suksess da. Stor suksess. Er det sånn intimradio dette her da? Dette er intimradio. Ja. Det er ikke det du tror, men det er en teamradio. Jeg jobber også for avisbåa. Da har jeg morgengymnastikk og aerobics. Klokken 7:30 i morgenen. Ja. Og så kan jeg reklamere i fjernsyn. Jeg kan reklamere. Jeg kan si at jeg er sponsret. Så jeg tjener mye penger. Ja. Jeg har SO. Er det tillatt det da? Jeg? Jeg har ikke noen teknikk på meg. Jeg kan gjøre hva fanken jeg vil. Jeg har fått sponset. SO, Norkem, Spikerverket, Elkem. Alt dette betaler. Jeg kan bare si i 5 sekunder. Skal jeg si. SO. Så får jeg 100 000 kroner, jeg. Det var en fantastisk idé. Ja, det er så fantastisk. Det er fantastisk. Jeg er så glad jeg hadde denne radio. Men jeg... Det er litt et alternativ til NRK. Jeg tror det. For, men NRK-monopolet, NRK er jo NRK. Ja. Og jeg har jo oppslegget umsing for NRK. Ja. Så jeg skriver et dikt til NRK. Til NRK? Til NRKs æra. Jaha. Og vi kan ikke lese det før du skjønner. Til NRK? Det heter hyldning til kring. Eller hva? Hyldning til televisjonen. Jaha. Nå gjelder det for meg at jeg leser dette rett opp. Ja. Jeg kan nettskrive. Jeg skiter ved mitt fjernsyn en gammel modell og tittar på skjermi hver eneste kveld. Fy mediafjusla er ymsele fjåg når jeg skal bedømme alt det som jeg så. Jeg ser Halvor Kleppen, jeg ser Ada Haug, så aug i hvert våte og såre. Og ungdomsprogrammet med rock og med fjaug, det jasser og svinger i låret. Ta detektimen, så oppselig skjein, med Derek, den tyske sadisten. Han ringer på klusjo i heim efter heim, og jager på histen og pisten. Måndagsfilm er så gamle og grå. Jeg har sett det alle fra 4. Han humfer ei bogart med smekken på snø. Det er ikke greit å grumse og snyre. Så ha takk, Jøstein Resi. Ha takk, Lise Foss. Ha takk til deg, du glittrande gryte. Men største tasje
skal Bert Erik ha med sylvknapp i bringa og strutten på stad. Ty han er norsk. Han kan flyte. Takk for det, Klassen. Takk for det, Klassen. ちょっとどいてください。今写真撮ってますので。あ、あの、こっち。こっち。あの、今写真撮ってますので。 Kjempekjekt. Takk. Å, det var kjekke folk. Var de fra sykkelen, tror jeg?